Du vet, ny ball, nye mål, nye muligheter. Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Kjempedeilig å være tilbake på Gullskogen og på en fotballbane. Nå har jeg hatt en liten pause på grunn av kneet, men i dag skal jeg teste den her Nike Flightball. Kjempefin. Den har jo sånne djupe spor, eller sånne ja, riller da, i ballen. Så jeg lurer på hvordan den her vil fly i lufta, om man vil skru bedre eller bare gå rett fram. Vi får prøve. Så da kan vi starte med et par skudd. Skal vi se hvordan det går. Oi, oi, oi. Oi, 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 den var fin. Ja, etter de første skuddene så er jeg ganske fornøyd. Jeg synes den flyr bare i lufta. Det er jo selvfølgelig en ulempe med sånne hvite fotballer. De blir fort møkkete. Det er kjipt. Ja, hva sier VAR? Ja, no goal. Det var hands. Neida. Altså, det her er sånn der original fotball som koster bort mot 1500. Men du får tak i replika som da koster sånn 300-400-500 på Unisport. Det er lenke i beskrivelsen. Så egentlig, frem til nå, så vil jeg anbefale den her. Nå har jeg ikke testet den replikaballen, det burde jeg kanskje gjort også. Men den her er verdt 1500. Ok, det var litt skyting. Skal vi prøve litt frispark? Det gjør det. Ja da. Ikke det aller beste frisparket, men bra nok. Prøve andre hjørnet. Se om det er bedre. Nei, det var litt for høyt. Prøv en gang til. Må bare prøve igjen. Til man får det til. Å, der ja. Yes. Ok, skal vi prøve på en knuckleball? Gjør det. Å, rett over. Nei! Åh, nesten! Oi, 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 oi! Åh, altså det her, det er dette jeg har savnet. Altså, noe av det beste jeg vet er å score via stang eller tverligger. Og her så du ballen gikk sånn fint og rolig rett frem og inn i stang og mål. Ok, du kan se at den begynner å bli mer møkte nå. Den er kun helt hvit inni de sporene. Så, ja, sånn er det. Jeg føler at det er mye enklere å plassere med den ballen her. Jeg synes den går veldig lett mot deg jeg sikter til. Du vet, ny ball, nye mål, nye muligheter. Altså, det er bare så behagelig å skyte hardt. Jeg bare føler at ballen blir mye bedre. Nå sitter
jeg og redigerer, og så var det en ting som jeg glemte å si under filmingen, og det var at, som du ser, en hvit fotball, den blir jo fort synlig møkkete, men nå får du tak i den type fotball i litt andre farger på Unisport. Det som sagt lenke i beskrivelsen, så får bare den stå her så lenge, litt møkkete, men jeg skal vaske den etterpå. Noen vil sikkert si at det en helt vanlig fotball, men jeg føler nå at det en av de beste fotballene jeg har prøvd. Men nå har jeg kun brukt den en gang, så det kan ha vært flaks, jeg vet ikke. Jeg får heller ta så lage flere videoer med den ballen. Nå de siste årene har jeg brukt fotballer fra Adidas, og dette her faktisk første gang på lenge jeg har brukt Nike. Og ja, den bra synes jeg. Det var da videoen for i dag, folkens. Da det bare å like, kommentere og abonnere. Følg meg på sosiale medier. Og så tar vi en crossbar helt på slutten av videoen. Åh, nesten da, nesten. Sjekk ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.